Velkommen til Kautokeino skole, hvor vi nå er inne i en siste hektisk fase før overtakelse. Med meg har han Alf-Åge Kaino fra Totansbjørn Bygg. Alf-Åge, hva du tror om det bygget? Blir det bra? Det blir et veldig fint bygg. Dette blir et fantastisk bygg for Kautokeino og hele samfunnet her. Alle kan dra nytte av. Det er jeg helt enig med deg. Vi skal ta oss en tur rundt i bygget og se litt på hvordan det blir seende ut. Ja, nå står vi jo i det som vi kaller for skolens hjerte. Det er samlingspunktet for skolen og ellers for bygda på ettermiddagstid, når skolen ikke er i vanlig bruk. Og her blir det kantine, masse sitteplasser, her kan man ha forestillinger og ja, musikkarrangementer. Ja, nå står vi jo ved hovedinngangen, og nå skal vi gå inn og se hvordan det ser ut på mat og helse, og vi skal gå en tur inn og se på småskolen, trinn 1-4. Bli med! Nå er vi på mat og helse. Det er jo 4 stasjoner her, i tillegg til en stasjon for handikappede. Og det er jo tilknyttet også et lite kjøkken som hører til kantina i forhold til hjertet. Vi har jo også et grovkjøkken her, hvor man kan ta inn rein, slakt og så videre for å partere. Nå er vi kommet inn i småskolen, og vi står i det som blir en garderobe fullt av garderobeskap og benker. Inngangen til småskolen, den er jo direkte fra utehjertet. Det er bak oss her. Da er vi i fellesområdet for småskolen. Her blir det lekeplasser, sitteplasser, benker, de kan boltre seg litt på. Ja, da er vi i et typisk klasserom på småskolen. Det skal jo være ca. 20 elever her. Som dere ser, så vi begynner å nærme oss ferdig, men det gjenstår enda en del småarbeider før vi kan si at skolen er klar. Ja, da er vi kommet til SFO, hvor de får fellesareal, lekearealer, og de kan spise, lage mat, kose seg. Ja, gjøre lekser. Det dere ser med grønt her, det er rett og slett, vi har 2 uttrekkstribuner i volleyballhallen, som kan brukes av ca. 160 stykker, og tanken er jo at man skal kunne ha forestillinger i andre enden av hallen da. Og det er jo til forestillinger for hele skolen. Der er jo lerret, ikke sant? Da ser dere inngangen mot svømmebassenget, den veien der. Også fra skolens hjerte da. Det var dessverre ikke mulig å komme inn og få sett hvordan det var der når vi hadde denne befaringen. Ja, da ser dere hvordan det blir fra amfiet ned mot musikkrommet, hvor vi har foldedører som kan slås ut, sånn at vi får en flott scene der, og der vil bli prosjektor, og det vil bli et stort lerret som man kan senke ned. Så denne kan i likhet med volleyballhallen brukes til mange forskjellige typer forestillinger. Nå skal vi gå videre til ungdomsskolefløya. Den er den vei.
Da er vi på vei inn på ungdomsskolefløya. Alle fløyene har jo inngang også fra hjertet, enten i første eller andre etasje. Men hovedinngangen deres, det som skal brukes til daglig, det er jo utenfra. Vi skal se litt på det. Her på ungdomsskolen så har vi jo klasserom, mange klasserom, vi har møterom, som også kan brukes av lærerne i andre sammenhenger. Det dere ser lengst bak, det er jo inngangen til ungdomsskolen som kommer utenfra. Opp en stor flott trapp til et utvendig fellesareal, og så inn på klasseromsfløya si. Ungdomsskolen har jo 6 klasserom. 2 klasserom for hvert klassetrinn. Så er det jo fellesarealer som ellers, garderober, så alle trinnarealene har hvert sitt amfi, som de kan sitte og lese i, eller jeg vet ikke om de har lov å sitte på mobilene, hvor det er sitteplasser i 2 høyder. Lærerne må jo også få seg gode lokaler i den nye skolen. Så da skal vi gå inn og se litt på hvordan det ser ut hos dem. Nå står vi jo i korridoren utenfor arbeidsværelsene til lærerne. De får jo ekstremt mye mer plass enn de har hatt i de skolene som de har vært i til nå. Og jeg tror de får veldig gode vilkår for å kunne gi elevene en best mulig opplevelse i undervisningen. Da er vi kommet inn i lærerværelset, eller personalrommet. Her kan de få hente litt energi etter å ha brukt den litt opp inn i klasserommet. Mellomtrinnet, klasse 5-7 holder til der inne. I tillegg så har vi jo, her skal det bli et bokhjørne som de kan kose seg med elevene. Ja, da går vi inn til mellomtrinnet da. Ja, 5-7 klasse, de får fantastisk romslig, flotte fellesarealer. Det er der vi er nå. Nå er vi inne i fellesarealene til mellomtrinnet. Dere ser inngangspartiet, deres utenfra, det er her. Det er der de kommer inn og ut om dagen. Så har vi jo et svært amfi her, sånn som i de andre fløyene som de kan bruke. Og så er det jo 2 klasserom per klassetrinn, også i denne fløya. Siste fløya, det er jo spesialromsfløya. Vi står i korridoren utenfor alle rommene. Her er det ganske mange montrer som de skal ha utstillinger i elevene. Og den skal jo brukes av hele skolen i rommene her. Naturfagsrommet. Vi har 4 stasjoner her. Det er avtrekksskap, de skal jobbe med kjemikalier på. Vi har lagerrom. Jeg tror det blir et veldig godt rom. Da er vi på multirom keramikk, eller våt doji. Her er jo tanken at man skal kunne utforme keramikk. Vi har et eget rom hvor man kan brenne keramikken i ovnen. Og så er det jo behandling av skinn og sånne ting. Vi har et svært kokekar her. 100 liter. Vi har vaskemaskin, så alt er tilrettelagt for det som skal gjøres i rommet. Tekstilverksted. Rom for å jobbe med stoff, sying. Vi har benkeplass til 3-4 symaskiner. Og et lite lag. I spesialromsfløya så har vi også et lite amfi som kan brukes i undervisningsøyemed. Det blir interaktive tavler på veggene her, og det kan brukes som en sosial zone i pausene og friminutter. Garadoji. Tre- og metallverksted deres. 4 arbeidsstasjoner her også. Vi har jo lagt veldig flott gulv her som tåler litt hard bruk, sånn som det ofte er her med verktøy og maskiner og sånn. Så har vi jo et eget maskinrom her, hvor vi har alle maskinene som produserer mye støv og støy.
Vi må ikke glemme driftsavdelingen også. Vi har jo lager, vi har varmottaken her, og vi har avfallsrom, og vi har et lite kontor, og vi har et lite verksted til dem. Sånn at de også blir godt ivaretatt.